lyssna bror. God jul. Til Thomas fra Tor eller Helga. Det er til deg, Gernot. Jeg har rett deg om. Det er jo det jeg ønsker meg her. En gitar jeg ønsker meg. En gitar? Jeg ønsker meg veldig. Jeg gikk i sin erotikk, vet du, for. Her har vi katta som spiser julemiddag. Ribbe er godt. Thank you.
kolossalt her, altså.
Du sitter og soler deg, Sebastian. Thank you.
Hei! Nei, hva er det du tenker på? Nei, ikke skyt så godt, ja. Hvordan går det med deg? Jeg skal fikse hjertet på den her. Hvem er verden nær som skyter på oss? Det må være noen nede i mørket der. Hva skjedde egentlig? Hva spør du? Jeg mistet det. Jeg vil komme inn og synge. Jeg vil stå der og synge. Jeg vil ikke synge i hele tatt. Taus i juleboka. Hey, Stein. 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 H
Har du på farmor hjälpt dem? Du sa elda av vågen. Det er jo ikke en leske. Jo, den var små. Nå skal jeg ha sett. Ja, ja, fin den. Jeg henger ikke opp på. Oppe i fjord, eller? Hæ? Nei, det er oppe i fjord. Opp så oppe i fjord. Åh, det er for deg. Å, Gud, hvor mange. Jeg driter litt. Jeg gjør det, vent litt. Det er sånn en god tilsteg. Det er godt. Oi! Var det ikke en gutta? Oh,
Oh,
Jeg må tørke det sånn. Skal vi bare gjøre oss ferdig med det, eller? Jeg er bare... Det var lett på tog, altså. Forsiktig nå, da. Oi! Det er ikke noe viktig i veien. Hey,